ser det ofte litt rotet ut, for begge flinke til å neutralisere hverandre. Høyre kryss fra Lamar, som Cecilia kjente. Det jevnt her I femte runde. Kjempebra fra Cecilia. Og de kjente Lamar. Kjempehøyre. Her går Lamar ned. Den satt. Den kom direkte. Bevegde seg vekk, men ble innhentet og tok kryssen på haka. Otor Amin og Cecilia igjen. Knekker I knara igjen, Lamar. Går for knockouten her nå, Cecilia. Og Lamar ute. Ja, rystet fortsatt. Og da dette over. Og vi setter også siste runde til Cecilia Brekkhus. WBC and WBO World Champion, the first lady, Cecilia Brekkhus.